Ja. Da ser alle sammen første side av protokollen. Da er vi det første digitale gjennomføringen i utvalg kultur og levekår. 24.3.2020. Politisk sak 15.20 til politisk sak 21.20. Alle medlemmer er møtt. Da viser jeg følgende fra administrasjonen som møtte. Møtet ble ledet av Siv Sætran. 11 av 11 medlemmer møtte. Merknader, leder Etat oppvekst, han Kristin Gjeving, leder Etat omsorg, Hans Fredrik Selvåg, og leder Etat kultur, Jarle Førde, orienterte om statushåndtering av koronaviruset. Rådgiver Etat oppvekst, Laila Vikan Skjevik, orienterte om hovedopptak barnehage 2020. Rådgiver Etat oppvekst, Terje Bakken, orienterte om ressursfordelingsmodellen. Da går vi til sak 15.20, Vinmonopolet. Kommunedirektørens forslag til vedtak enstemmig vedtatt. Politisk sak 16.20, midlertidig delegering. Kommunedirektørens forslag til vedtak enstemmig vedtatt. Politisk sak 17.20, søknad om støtte til forprosjekt NMVK. Kommunedirektørens forslag til vedtak enstemmig vedtatt. Politisk sak 18.20, etat teknisk drift, enhet eiendom ved likehold. Nå ser dere at tallene går nedover sånn 8, 9, 10 her. Det er en sånn teknisk ting jeg får til, så det får jeg rydde på etterkant. Gunnar Uglem fremmet et helhetlig omforent forslag fra Høyre, Kristelig Folkeparti, Fremskrittspartiet, Senterpartiet og MDG. Punkt 1. Formannskapet tar vedlikeholdsplan for 2020 og energirapporten 2019 til orientering. Punkt 2. I økonomiplan for 2021-2024 søkes det innarbeidet økt økonomisk ramme for enøk og ekstraordinære tiltak. Bygg fra 2,8 mil til 3,5 mil per år. Punkt 3. Krav etter miljørettet helsevern i skoler og barnehager med videre folkehelseloven som ikke ligger under ordinært vedlikehold kan dekkes opp til inntil 1 million kroner. Punkt 4. Krav etter tilsynskampanje sykehjem 2019 som ikke ligger under ordinært vedlikehold kan dekkes opp til inntil 0,5 millioner kroner. Punkt 5. Det monteres kjøleanlegg og utvendig persienner på Skattval og Stjørdal Bosenter i 2020 med et beløp på inntil 4,2 millioner kroner. Resterende omsorgsbygg må søkes innarbeides i økonomiplan for 2021-2024. Punkt 6. Kommunedirektøren legger frem finansiering og vurderer eventuelle andre tiltak som kan utføres av lokale næringsaktører ved saldering i juni 2020. Det ses i sammenheng med ekstraordinære tiltak for å støtte lokalt næringsliv i forbindelse med koronakrisen. Idar Aspmodal og Arbeiderpartiet fremmet følgende tilleggsforslag, nytt punkt 7. Utvalg kultur og levekår ønsker å bruke mer til vedlikehold og ber formannskapet foreslå for kommunestyret å bevilge mer av disposisjonsfondet. Dette da disposisjonsfondet blir tilført midler fra fjorårets overskudd. Nytt punkt 8. Kommunedirektøren bes effektuere det planlagte vedlikeholdet så raskt som mulig, da også med utførelse av lokale næringsaktører. Votering, helhetlig votering om kommunedirektørens forslag opp mot Uglems omforente forslag. Uglems omforente forslag vedtatt med 8 stemmer mot 3 stemmer. Aspmodals tilleggsforslag, nytt punkt 7. Aspmodals tilleggsforslag falt med 8 stemmer mot 3 stemmer for forslaget. Nytt punkt 8. Aspmodals tilleggsforslag, enstemmig vedtatt. Punkt 8 blir nå punkt 7 i innstillingen. Da på grunn av at punkt 7 falt. Politisk sak 1920. Ressursfordelingsmodellen grunnskole. Idar Aspmodal Arbeiderpartiet fremmet følgende endringsforslag og tilleggsforslag.
Ny ressursfordelingsmodell for grunnskole vedtas som fremlagt. Modellen evalueres i skoleåret 2020-2021, og kommunedirektøren gis fullmakt til å justere modellen i skoleåret. Nytt avsnitt, evaluering, legges fram som politisk sak i utvalg kultur og levekår. Votering Asmodals endringsforslag til første avsnitt opp mot kommunedirektørens forslag til innstilling. Asmodals Arbeiderpartiets forslag enstemmig vedtatt. Asmodals tilleggsforslag til andre avsnitt enstemmig vedtatt. Politisk sak 2020, høringssvar til Norsk kulturskoleråd. Kommunedirektørens forslag til vedtak enstemmig vedtatt. Takk. Takk for det, Mette. Da ber jeg om at noen tegner seg ganske umiddelbart her i chatten hvis man har noe til protokollen. Hvis ikke, så ber jeg om at vi aktivt, og da bare for å se sånn at folk er med på slutten her, at vi voterer og godkjenner protokollen. Dere som synes at protokollen ser grei ut, dere skriver for. Flott. Da er det sånn at alle godkjenner protokollen. Og møtet er med det egentlig hevet. Jeg ber om at, at opptaket stoppes, og så ber jeg bare om å få tatt noen ord med dere på tampen.